Ja, velkommen. Vi spiller da Raft. Henne er en start på en ny serie, helt fantastisk serie. Henne blir kjempekos. Starten på en... Jeg blir kos, for jeg må være støkk på øy, mannen. Ikke øy, men Raft. Hva faen? Raft. Ja. Så er det feil. Det er ikke en serie. Starten på en lang, lang journey med masse. Ja. Vi er da ikke ny til spillet henne, men... vi er fortsatt like dårlig, så slapp av til hun får sette punktet ut. Det blir tøft. Åja, starten. Den er tøff. Det er masse vi har gått glipp av, så... Ja. Og så er nå nettopp kommet i et nytt kapittel, kapittel 3. Ja. Så gleder oss til å sjekke ut det, ikke sant? Den har vi ei frem igjen, hvis vi bare kan komme i oss. Ja, men skjer den akkurat. Da skulle vi ha et anchor. Ja, vi må ha... Ja, vi... Bare forbi den først. Så, hva handler Raft om? Hva handler Raft om? Ja. Raft handler om at du er da på en liten plattform, altså en Raft. Mm-hmm. Og så skal du prøve å utforske verden, siden... Den har blitt oversvømt. Egentlig de eneste som eksisterer, er igjen. Altså, er det sånn at den har blitt oversvømt? Hele verden, ja. Ja, den har blitt det. Ja. Så det er bare... Øyene vi ser, det er sikkert egentlig fjelltoppa. Mount Everest er bort på der. Gallapiggen. Jeg synes det var så norsk. Og så er vel målet å se om det finnes folk fortsatt, eller om, det, om vi er helt alene. Ja, målet er å finne svar på hva som har skjedd, ikke hva som har skjedd nødvendigvis, men... Ja, ikke nødvendigvis hva som har skjedd, men hvordan det står til med resten av dem eventuelle overlevende. Ja. Vi kommer oss nærmere øya da, vi driver nærmere. Hørste du å gå oppå? Ja, jeg har vel ikke så god video at vi kan kjøpe tool, lag craft tools ennå, men vi kan sikkert gå oppå en kjapp tool, det er sikkert noe mat eller noe. Ok, så det som er viktig å gjøre først da, det er jo å bygge ut Raft, den lille, lille plattingen vi har litt i hvert fall, så vi kan... Ja, vi burde egentlig bygge ut plattingen før også satt Water Purifier, for eksempel i meta. Ja, Purifier. Water Purifier, da purifier den basically vaten, gjør saltvann om til ferskvann. Ja. Eller den, ja, den koker, det krever jo planks, så den koker jo på en måte saltvannet. Ja, planks er noe av det viktigste ressursene, og det er det man kommer til å slite mest med først. Kanskje? Man kjenner, men det er veldig lett å tryve i starten at man ikke kommer til å få bruk for det, men... Å gud, det er... Ja, så for eksempel... Nei. Vi kan bare se på, det er sånn... Hvitt og... Metall. Vi trenger rope. Har du to... ...livs? Ja. Ja, men du fikk alt. Er det great? Jeg fant great! Nice! Skum Arne, what the fuck? Eller var vi egentlig en... Ja. det er viktig å få med seg. Liksom, det blir for kjedelig å si, oi, haien kjem. Det blir bedre når det er et navn på den. Ja. Ja. Og Arne er veldig suta til det, rett og slett. Den heter egentlig sånn Bruce eller noe? Ja, det er i hvert fall de andre folkene har kalt haien på... Men ja, vi får forbi øya, siden vi har vært angreppig, men det går fint. Vi fikk fortsatt masse fine ressurser ut av det. Veldig mye søppel i avhøen. Ja. Ekstremt, ass, fy faen. Men, vi redder jordkloden, ikke sant? Ja. Kan vi nå se. Som allerede er fucked up, da, men, altså. Aldri for sent å gi en innsats, ikke sant? Nei, det er jo kanskje ikke da. Liksom. Helvet. Haien kommer. Ja, han er virkelig... Han er kjapp, han er quick. Han er ut for å drepe deg.
Så Arne er en psykopat. Han er rent psykopat altså. Han søver ikke om natta bare for å se oss oppe igjen og vente på at en av oss dette utenfor. Åja, oh, ja. Kom, vi kan gjøre purifieren hen. For å hende er safe. Ok, ja. Kanskje jeg kan crafte inn. Ja. Ja. Ja, hele da crafting menu. Her har vi mange forskjellige kategorier. Food, water, other. Ja. Bare storage og simple bed. Tools, weapons, equipment. Der har vi jo ingenting ennå. Resources. Ja, navigation, ja. Det må vi jo prøve å få til snart. Og så har vi jo møbler. Decoration set, da. Nei. Ja. Det er en sånn menu du aldri blir helt vant til, så du går helt til å lete etter det du skal ha. Craft, føler jeg. Det er kanskje du er litt mer vant til, men... Nei da. Ok. Nice. Og så var det kopp. Ta dem av kopp, ikke sant? Det er koppen. Det er noe som kommer til å være med deg. Hele tiden. Nei, ikke igjen da. Ok. Se på at den gjør greia seg. Den gjør noe. Et spear, kanskje. Jeg lager meg et spear, da. Gjør det. Fishing rod. Forsvar. Da er det bare å kaste ut i. Og vent. En... Kan du... Nei, jeg flytter... Water purifier nå. Vi burde jo få til et seil også... mens vi kan. Eller, så fort vi kan. Ja... Nå vet du, ligger det makrell... Nei, det er ikke makrell, det er... Hva skal jeg kalle det da? Sill? Det er ikke makrell da. Makrellen er jo... Den er jo... den er jo grønn. Grønn på toppen og... Shiny. Under... Ok, nå er vi 9 ganger 9. Nei, 9 ganger 9 blir vi ikke da, men 3 ganger 3. Den er symmetrisk, nice. Symmetri er... Livsvikt, altså. Ja, kanalen din kunne liksom gått og heta OCD. Ja, vi er sånn. Veldig opptatt av symmetri. Hvis det ikke er symmetri, så... blir jeg antall. Hva er vitsen med å leve, da? Vi må lage en purifier. Og en grill. Ja. Det går for sakte. Ja, ja, ok. Mask. Har vel ikke så mye bruk for det ennå. Å, jeg fikk en blueprint for antenna i tillegg. Det var tidlig. Ja, den har du. Det hadde aktivt. Stråle ut. Det kan være at det er noe som har skjedd med sola. Det var veldig rosa. Det går jo an, selvfølgelig, i virkeligheten. Ioniserende stråling. Ja. Det er ikke noe rart at vi er med en siden. Hvis det er sånn, da. Kjemmer ikke jeg stenger, så da. Ja. Lag en storage, ja. Ja, nice. Storagen er full. Ja. Åh, jeg kan lage et seil nå, ja. Ah, ja, ok. Jeg lager et seil. Ja, nice. Den blir plassert... Ja, skulle kanskje bygge ut litt. Bak, sånn. Bak. Nice. Så jeg tenkte å research-table det fremover. Ok, ok. Der, ja. Men ja, nå har vi da plassert seilet, og... For å se hvordan det her funker, så må dere nesten se neste episode. Hæ? Ok. Ja, vi har holdet på i 26 minutter allerede. Da kan vi, da kommer vi sikkert til å sette seil mot, ja, så vi kan komme oss inn på øyen og finne crates. Det er... Den har vi en perfekt øy til å starte med. Mhm. For å se hvordan henne blir fremover, så må dere like, hvis dere, i hvert fall hvis dere liker og vil se mer av Raft. Og så... Ah! Så var det en ny episode. Så vi snakkes. Ja. Subscribe. Ja.